M. Never gonna let you up. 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 Never let you up. Never gonna let you up. Never gonna let you up. You know there's rules, and so do I. Never gonna let you up. Never gonna let you up. Never gonna let you let you up. Sånn gjør man, Natalia. Sånn gjør man når man hyper. Men når man ikke hyper, så det noe helt annet. Det en annen soga. Eller en visa. En soga. Bernesogaen. Soga noen bærene som gikk på veien. Og så fant de et høl med vann som de drakk fra. Da drakk de. Da drakk de vannet. Ble de rike. Da fant de gull. De fant gull i vannet. De fant gull i vannet. De fant gull i vannet. Bernesogaen, eller bernefortellingen. Da bærene gikk på veien. Og så kom det en liten bil og kjørte forbi. Og så bare, nei, vi skal ha litt vann. Og det blir gull i det vannet der. Det er deilig gull i det vannet der. Så det er litt annet litt der jeg gjør bare sitte tøy for å matpakke meg, som jeg har med som mor lagde til meg i sted. Godt. Never gonna let you up, never gonna let you up, never gonna let you up. Brødskive. Du er så random. Jeg er random. Jeg plager dritten ut av meg, seriøst. Jeg er slitsom. Fisser du fight? Ja, greit. Ah, faen, ikke hyper. Jeg hyper. Filmer du det? Du må stå i kamera. Hva kan du gjøre? Hallo! Jobb! Jeg snakker meg! Ja, da, det er deg. Kan jeg at jeg pløt? Hallo! Hvem så går dere ut? Det vil komme. Og du kommer hit nå. Ja, men det kjedelig. Bedre enn allmenn. Indri, Indri, Sel. Ja, du er morsom, du. Du er morsom. Kanskje klanger. Men det som er her, at det fra vi nå snakker ikke lenger om store og små skader, men dere ser en stor skader som det. Haugli, haugli, haugli. Du er sprø i hjernen. Du bare sitter der. Vi ser på psykopaten der, og bare sitter der. Et kjøss! Er dere klare, gutter? En. Snygg. Nice. Nice. Vinneren er Simon Kristiansen. Ja. In the end!